Gode landsmøte. Jeg hadde gledet meg ekstra mye til å treffe dere i år. Fordi i januar så fikk jeg en datter, og jeg hadde tenkt at hun skulle få være med, og så skulle hun få bli kjent med dere. Men sånn har det jo ikke blitt. Livet mitt har fått helt nye bekymringer. Spiser jenta mi nok? Har hun det fint? Hun virker som en veldig sosial jente. Og nå som det er mye som er stengt ned under koronaen, så tenker jeg en del på at jeg håper hun får venner. Hun hadde elsket å treffe alle dere. Og foreløpig så har hun bare to venner. Det er babyen i speilet, og så er det babyen på bleiepakken. Det største i livet, det kan vi jo ikke vedta på et landsmøte. Og hva som er det største i livet for folk, det har vi jo heller ingen fasit på. Men det vi har en fasit på, det er hva slags samfunn som gir folk muligheter. Og det er samfunn som har stor grad av likhet mellom folk, personlig frihet, og der menneskene har solidaritet med hverandre. Det sier noe om hvorfor vi er sosialdemokrater, det at vi jobber for frihet, likhet og solidaritet. Hva de ordene betyr i praksis, det har endret seg ganske mye. Det er klart at frihet for arbeidsfolk på slutten av 1800-tallet, det var åpenbart noe annet enn det det er i dag. Da hadde de ikke grunnleggende rettigheter, mens i dag så har vi utviklet lov- og avtaleverk for å beskytte arbeidsfolket. Men det betyr jo ikke at nå er all urettferdighet vekke. I går så hørte dere jo Åse-Kristin Bakke. Hun stiller til valg for oss fra Møre og Romsdal i høst. Hun jobber i hjemmetjenesten. Og stillingen hennes, den er på 33,2%. Det går jo ikke an å leve av den lønnen der. Eller spør Adrian Domitrescu. Han er sveiser. Og så ble han sykemeldt. Og så opplevde han å bli sagt opp fordi han ikke hadde møtt på jobben. Eller så kan vi også spørre hun som heter Raga Djalgum. Hun har søkt mange jobber. Hun har fått mange avslag. Og for å få en ordentlig sjanse i arbeidslivet, så kjente hun på at hun måtte ta av seg hijaben sin, og så måtte hun bytte navn. Kampene våre endrer seg fordi landet vårt endrer seg. Men retningen til arbeidet vårt, det er fortsatt den samme. Mer frihet til stadig flere. Landsmøtet skal ta stilling til en revisjon av formålsparagrafen og et verdikapittel i partiprogrammet. Og vi elsker jo en revisjon av formålsparagrafen og et verdikapittel i partiprogrammet, så det skal jeg snakke om. Men verdidebatten de siste årene, det har handlet om mer. Vi har invitert til diskusjon om verdidilemmaer. Vi har gjort tilgjengelig en spørrelek på Kahoot om historien vår. Vi har hatt en podcast om hva det vil si å være sosialdemokrat. Satt i gang en skrivekonkurranse om sosialdemokratiet. Og så gitt ut en bok som heter «Derfor er jeg sosialdemokrat», sammen med 24 gode partifeller. Vi vil vise bredden i erfaringer og bakgrunner som finnes hos oss. Vi vil vise åpenhet, fordi åpenhet det handler jo om tillit. Vi ber folk om å stole på oss, og da må de få se hvem vi er. En av de store styrkene til bevegelsen vår, det er at den er skapt av personlige erfaringer. Ideene har forankring i hverdagen til folk og de utfordringene som folk ser. Ta fyrstikkarbeiderne som hadde en av de første streikene i Norge. De levde midt oppi det de kjempet mot. Og damene som løftet retten til selvbestemt abort på 70-tallet, mange av de hadde allerede kjempet sitt livskamp. Og så menn fra Fellesforbundet, som senere slåss for fedrekvoter, de hadde sett hva det betyr å få være hjemme med babyen sin. Så det er en rød tråd gjennom alt dette her, nemlig at vi må være av folk og for folk. Alle bærer på en historie som gjør det personlige politisk. Og i boka vår så kommer mange sånne historier fram. Amal Abdinour, hun skriver for eksempel om da hun endelig forstod at utdanningen hennes allerede var betalt for via skatteseddelen. Mens Martha Hofsøy, hun skriver om hvordan hun var den første i sin familie til å ta mastergrad.
Ungen min kom til verden gjennom et planlagt keisersnitt. Men etter noen dager så var det noe som gikk galt, og jeg fikk blødninger som sprengte seg gjennom såret. I løpet av 6 dager så var jeg 4 ganger på operasjonsbordet, og rett før narkosen tok meg den 4. og siste gangen, så rakk jeg å tenke én ting. Jeg tror jeg har brukt opp skattepengene mine allerede. Bildet fra etter den siste operasjonen, da jeg endelig fikk holde Sofia igjen. Og det sånne erfaringer, små og store, som former bevegelsen vår. Det helt vanlige liv fra hele landet. Der unger skal hentes og bringes, der lån og regninger skal bli betalt, og der hva tid ferien går, kan bestemme hvilken jobb du kan ha. Og det denne forankringen, den hverdagslige, som kan sørge for at verdidebattene våre ikke blir til teoretiske øvelser. Så la oss snakke om de 3 sentrale verdiene som også gjengitt i verdikapitlet i partiprogrammet. Vi tar frihet først. Veien til frihet, det henger selvfølgelig tett sammen med arbeid. Det handler om økonomisk selvstendighet. Det handler om at da kan du gå i banken og så kan du skaffe deg lån til å kjøpe deg din egen bolig. Det handler om at damer som lever i kontrollerende ekteskap, da kan ta tingene sine og gå, fordi de har sine egne penger som de selv bestemmer over. Verdien av arbeid, det dessuten mer enn penger. Den første jobben min, den var ubetalt, og det var å hjelpe foreldrene mine i butikken i Bjørøysbygd, og da var jeg ganske liten. Jeg hjalp til med å prise varer, og alle som har prøvd en sånn gammeldags prisemaskin, de vet at det gir mye glede. Gjennom arbeid så vi til nytte for hverandre. Vi kan oppleve mestring, vi kan få gode kolleger. Så arbeid bra for den enkelte ved at det gir inntekt og personlig utvikling, men det også bra for samfunnet, fordi vi da skaper verdier som vi kan dele på en rettferdig måte. Rett før påske så fikk vi se køen utenfor fattighuset i Oslo. De bildene de ble vist i flere medier, og det utløste et sterkt folkelig engasjement, der både privatpersoner og butikker stilte opp, og de kom med mat. Og alle som bidro, de fortjener en veldig stor takk. Men når det lange køer av sultne mennesker, så betyr det at det har skjedd et politisk svik. Når statsministeren fra Høyre får spørsmål om hva hun tenker om at folk ikke har råd til mat, og hun svarer, hadde de egentlig råd til det før? Så det ikke bare ansvarsfraskrivelse. Det ideologi. Gjennom hele sin historie så har Høyre vært tilskuere til store sosiale reformer. De har stått og sett på at venstresiden har drevet fram 8 timers arbeidsdag, skattefinansierte trygder, lånekassen, husbanken, rett til videregående opplæring. Og noen ganger så har de i siste minutt stemt for de også. Men de har aldri vært gasspedalen for å få til endring. De har vært bremseklossene. Vi har vært pådriverne for nødvendige reformer som gir folk frihet. Og det må vi fortsette med. Denne friheten, den henger tett sammen med likhet. Vi kan ikke la det vokse fram store forskjeller, hverken økonomisk eller geografisk. Fordi likhet rettferdig, og likhet smart. Det grundig dokumentert at samfunn som har små forskjeller, de skaper flere verdier. Fordi da kan flere delta, flere kan ta risiko, de kan starte en ny bedrift. Og hvis det går galt, og de går konkurs, så mister ikke ungene skoleplassen av den grunn. Da landet vårt ble stengt ned i fjor, så mente vi at det viktigere å redde jobbene til arbeidsfolk enn å redde aksjekapitalen til rikfolk. Så vi har foreslått grenser for utbytter, for lederlønninger og bonuser hos de som mottar krisestøtte. Og høyrepartiene, de har stemt imot. Det Høyre gjør da, det at de sosialiserer tap, og så privatiserer de gevinst.
Da tar de penger rett fra oljefondet, og så gir de det i direkte pengegave til folk som har mye penger ifra før. Men fellesskapets penger, det skal ikke gå til personlig berikelse. Det skal gå til fellesskapet. I mars i år så sa også NHO, etter et år med koronakrise, at arbeidsfolk burde gå ned i reallønn. Og det har vært mønster i 8 år. At det har blitt stadig lettere å tjene penger på å ha penger, enn å tjene penger på å gå på jobben. Og det har gjort forskjeller mellom folk større. Det har gjort at nå er det over 100 000 fattige unger i Norge, samtidig som de rikeste, de har fått flere milliarder kroner i skattekutt. Høyre sier å snakke om koronakrisen, og så snakker de om de menneskelige konsekvensene av den som en slags dugnad, som vi alle er en del av. Men jeg har aldri hørt om en dugnad der noen tjener seg styggerike på store utbytter, mens andre går sultne til sengs. Jeg har aldri hørt om en dugnad der aksjeeiere får store skattekutt, mens arbeidsfolk ikke vet om de har jobb. Det er ikke dugnad. Det er bare mer ulikhet. Det betyr mest frihet til de som har mest penger. Små forskjeller, det må også handle om hvor vi bor. Vi trenger både bygd og by. Og når vi driver distriktspolitikk, så er ikke det for å være snille med distriktene. Det er fordi veien til verdiskaping i et land som har mye naturressurser, det går gjennom det å klare å ta hele landet i bruk. Vi trenger Bjørheimsbygd, vi trenger Bodø, ja, vi trenger til og med Bergen. Solidaritet, det handler på sin side om at sammen så er vi sterkere enn det vi er hver for oss. Det er ikke solidarisk å se ned på folk og så tenke at nå skal vi hjelpe dem opp. Det solidariske, det er å se folk inn i øynene og vite at deres liv, det kunne vært vårt liv. Og at tilfeldigheter som hvem foreldrene våre er eller hvor god helse vi har, at det har hatt betydning for hvem som trenger denne solidariteten akkurat nå. Så når Peggy i lønnsoppgjøret har kjempet fram et tillegg til lågtlønte som gjør at de som tjener minst får mer, så er det solidaritet i praksis. Et annet eksempel på solidaritet, det er faktisk handlingsregelen for bruk av oljepenger. Den handler jo ikke bare om hvor mye penger det er fornuftig å bruke i norsk økonomi i dag. Den handler om at pengene i oljefondet, de er ikke bare våre, fordi de kommer av naturressurser som ikke bare er våre. Så vi har til og med solidaritet med folk som enda ikke er født. Men gode landsmøter, verdier alene er jo ikke nok, sant? Folk som er sultne, de får ikke plutselig mat av verdibasert snakk. Og det er jo ikke sånn at arbeidsledige plutselig får jobb ved at vi driver og snakker om historien til bevegelsen vår. Så verdidebatten må jo alltid henge tett sammen med den praktiske politikken. De ideene vi har om frihet og likhet og solidaritet, det må lede til konkrete tiltak. Og derfor så er verdikapitlet tett knyttet til resten av partiprogrammet. Så, til det vi alle har gledet oss til. Formålsparagrafen. Den skal vi ikke tulle med, for da kommer Martin Kolberg, og så ringer han på døra hos hver og en av dere, og så er han streng. Så formålsparagrafen, den skal vi ikke endre i utide. Vi har sett på historien, og da pleide å gå omtrent 20 år mellom hver revisjon, og nå er det over 20 år siden sist. Vi har ikke sett behovet for radikale omlegginger, men det er altså 3 endringer som er sentrale. De handler om fagbevegelsen, om klimaendringene, og så handler de om organisasjonen vår. I den forrige formålsparagrafen så var det ingen henvisninger til fagbevegelsen, og det mener vi at det er litt rart, for et parti som har som kjerneprosjekt å prioritere arbeidsfolk sine interesser framfor kapitaleierne sine. Så denne, den er til deg, Martin. Nå er fagbevegelsen med.
Og da altså betydningen av fagorganisering og bedriftsdemokrati det eksplisitt omtalt, fordi det handler om å gi mer makt til arbeidsfolk. Så stod det også litt sånn gammelmodig i formålsparagrafen at vi ønsker et samfunn der menneskene lever i harmoni med naturen. Og da kan det jo høres ut som vi skal slå opp et telt i skogen, når det vi egentlig vil ha er rettferdig og bærekraftig vekst. Det er et annet alvor i dette nå enn det det var for 20 år siden. Vi vet at hele vår overlevelse er avhengig av at vi lykkes med dette her. Og derfor så foreslår vi at det heller står at økonomisk vekst må skje innenfor jordas tåleevne. Det skiller oss fra partier som mener at vekst ikke er viktig, og så skiller det oss fra partier som ikke forstår at det haster med å få klimautslipp ned. Så kan vi jo ikke bare vedta at temperaturen ikke skal stige, for vi kan jo ikke forhandle med klima. Men det vi kan vedta, det er at sosialdemokratiet legger vitenskap og fakta til grunn for det arbeidet vi gjør. Og derfor så blir en av de viktigste oppgavene fremover, det blir å kutte klimautslipp og skape jobber samtidig. Det tredje i formålsparagrafen som jeg endret på, er at før så sto det bare at verdiene våre skal gi retning for det politiske arbeidet vårt. Nå står det også at det skal gi retning for det organisatoriske arbeidet. For vi er nødt til å leve opp til våre egne idealer. Når vi ber om folks tillit til å forme samfunnet, så er det klart at da må vi vise at vi klarer å forme oss selv i tråd med de samme verdiene. Vi kan ikke kreve større likhet der ute, og så selv fatte beslutninger ved at noen har snakket sammen, og så har de bestemt på vegne av alle. Vi kan ikke akseptere oppførsel fra våre egne kamerater, som vi ville reagert på hvis det var snakk om noen andre. Så det politiske og det organisatoriske arbeidet, det må bli utviklet parallelt. Fordi den politiske kraften, den springer ut av organisasjonen sitt arbeid, og da er det helt naturlig at det blir presisert i formålsparagrafen også. Gode landsmøte, verdiene våre er kompasset vårt. Og terrenget det kommer jo til å forandre seg mye fremover. Det kommer til å komme nye tider, og det kommer til å bringe med seg nye utfordringer. Men så lenge vi vet hvor vi skal, så er det jo ikke så vanskelig å navigere. Og det er spesielt viktig nå, når vi ser at mange debatter har blitt til ren overbudspolitikk, der det kan virke som at alle partiene vil omtrent det samme, bare at noen alltid vil det enda mer, og på enda kortere tid. Men politikk, det er mer enn å si ja til alt det som kan være populært der og da. Det er mer enn å trykke rett på kalkulatoren, det er mer enn å slå opp på rett side av boka, eller å administrere et departement. Samfunnet blir også formet av de ordene vi velger, de sakene vi fremmer, og måten vi leder på. Små forskjeller, sterke fellesskap, solidaritet på tvers av generasjon og klasse. Det er det Norge som jeg vil at dotteren min skal vokse opp i. Det er det partiet som jeg vil være en del av. Det er de kampene som vi tar og må fortsette å ta for å skape mer frihet til stadig flere. Og derfor, kamerater, så er vi sosialdemokrater.